kanskje snart. Det er heldig nå, så skal vi få begynne. Hallo, og hjertelig velkommen til Brit Strikkenerd, en liten strikkepodcast langt ut i Trøndelags havgapet, Frøya. Navnet mitt er Brit, og jeg kaller meg som sagt Brit Strikkenerd da, i det her, alle det her medieverden, digitale medieverden. Så finner du meg som Brit Strikkenerd både på Instagram, og på Ravelry, og på YouTube. Og på Facebook. Ja da, Brit Strikkenerd, der finner du meg. Og her er den lille, fine Brit Strikkenerd-koppen min, med motivet som er laget av venninna mi, Karina Tønner. Med i regnbuefarger, slik jeg sitter akkurat nå, med striper av Andrew Mowry. Den snakket jeg jo litt om sist, da jeg viste hvordan jeg hadde tømt det her Tumi-lagret mitt, Tumi ifra Rauma, i alle verdens forskjellige prosjekt. Så den som ikke har fått med seg det, kan jo få se den fargerike episoden som var sist. Akkurat i dag så sitter jeg her og er litt grann i sånn reisemodus. Jeg er på farta til å dra på årets båttur. Jeg er ikke helt ferdig pakket enda. Driver å bake brød, så i den anledningen mens brødene hever seg og skal steikes, så fant jeg ut at da rekker jeg akkurat å kjøre en pitteliten strikkepodcast til dere, sånn at den kommer ut sånn rundt når jeg drar ut. For jeg har blitt ferdig med litt grann, selv om det ikke har vært så veldig mye strikketid, for den tida som har gått nå har gått mest til sauklipping og utgraving av hus. Sommer er tida for den store sånn ryddesjauen i heimen her. Da har jeg tida til å liksom gå helt i botten, og ikke minst da hive ting som samler seg. Og det er helt utrolig hva som samler seg på et år, altså. Like overrasket hvert år, hvor mye jeg må da hive igjen. Selv om jeg tror at jeg rydder litt hele tiden. Men jeg rydder. Særlig når jeg har en sånn hus som meg, som har masse rom, så man bare sier, ja, det kan jeg bare legge der til sånn, så skal jeg ta det. Det kan være sikkert flere som kjenner det. Men nå føler jeg huset er sommerklart, klart for nytt sesong i Nerklubben, og jeg er nesten klar til å dra på årets båtferie, som denne gangen går mot nord igjen. Vi drar litt før i morgen på mandagsmorgen, venter litt på at hele mannskapet som skal være med kommer til båten. Første kommer i dag, og Ane da, datteren, kommer i morgen. Så drar vi. Herlig. Gled oss. Fordi jeg har litt lyst å snakke om noe av det her tingene som har vært ferdig siden sist, selv om det ikke er mye, så handler det litt om de her samstrikkene som har vært ferdig da. Bytta mi har jeg med hele året. Det er kvartalsvis at jeg trekker noen premier, så nå er vi ferdig med andre kvartal, og godt i gang med tredje kvartal. Allerede så er folk begynt å lagt inn i tredje kvartal, og veldig mange la inn i andre kvartal. Jeg ble ferdig med to ting i andre kvartal. Og da må vi liksom bøye litt ned her. Det ene har jeg vist før, men det er da det her sommerlige grytekluten, som jeg har strikket i mandarin, petit heter det vel. Masse rester, og en litt sånn lys bunnfarge. Veldig fornøyd med det her regnbue-grytekluten da, selvsagt. Og det her, det blir nok en julegave til en eller annen. Eller premie et eller annet. I en eller annen gevinst. Jeg håper jo at til høsten nå, så blir livet mer og mer normalt. Og da blir det sikkert action oppe i Grendelaget her. Med ulike basarer og tilstendinger hvor det skal premie. Så da er jo det fint å ha litt hjemmestikker å gi bort. Det andre tingen som jeg ble ferdig med, den har jeg bare siden påske, tror jeg. Og jeg må si, den er kjempefin, men det er noen ganger, jeg vet ikke om dere har det sånn, det er noen som blir sånn, det tar evighet, selv om de er kjempeenkel å strikke. Så det er bare sånn, jeg tror aldri jeg kommer gjennom det her sokken. De har vært lengre og lengre, nesten for hver dag. Men til slutt ble jeg altså ferdig med long molun sokk a la bitta mi. Det er veldig sånn artig mønster på det, synes jeg. Den strukturen her, og det er jo kanskje derfor at det har tatt litt tid, for det er rett og rang. Og jeg er jo ikke så glad i rett og rang veldig lenge, og det ble det jo veldig mye av det her. Men veldig fint, og veldig sånn solid sokk, som skal bli Ola sin.
Så det her jo strikket i viking sokkegarn, og det her grønne garnet, det fikk jeg i sånn påskebyttevenn. Når vi bytta påskegaver og garn da, kan du si. Jeg har jo fortsatt ikke kjøpt garn. Jeg har jo garnkjøpestopp, og nå er det altså gått et halvt år uten at Britt har kjøpt garn. Hurra! Veldig fornøyd. Og vi fortsetter litt til. Litt spent nå når jeg skal på en ferie igjen. Men kjenner jeg Ola rett, så stopper han aldri i tettbygde strøk. Så det kan være stor sjans på å ikke finne garnbutikk. Det var helt tilfeldig i fjor, da var vi litt i byområdet, men ja, det blir kanskje Bodø da, for der skal vi innom og bytte mannskap. Men hvor lenge vi blir, det er jo en annen ting. Men Long Molund sokk er altså ferdig. Så det var de to tingene jeg gjorde ferdig i Bitta mi sin andre kvartal samstrikk. Og da er det jo sånn at det er premietrekking nå, vet du. Og selv om at jeg drar på ferie nå, så kan jo vinneren få bli annonsert her. Og så skal premien komme rundt august, når jeg kommer tilbake. For jeg tror faktisk ikke jeg rekker å få ordnet det før jeg fer. Det er noe med å få tak i vinneren nå. Noen kjenner jeg jo hit igjen, så det er jo for så vidt greit. Men august kommer premien. Og premien er i denne kvartalet her, hvor det for så vidt da, altså for øvrig, har blitt strikket 42 kluter, 11 par sokker, 4 par sjal og 2 lua. Så 59 prosjekt har blitt lagt inn. Og første premien, det er denne her, strikkeveska her, som er laget fra bestemors hus, eller Anne da, som bor her på Frøya, som har laget en del vesker som jeg har bestilt da, og kjøpt til henne. Og det er en pitteliten sau på her også. Så det er til deg, Lise Vestby. Du vant altså strikkeveska, så du må bare sende adressa til meg, enten via Instagram, eller på Ravelry. Og jeg tar sikkert kontakt med deg også. Og så, før jul her, så fikk jeg faktisk en fantastisk fin gave. Først var det til Sigurds julekalender. Og for øvrig, her, der, er det en del som ikke har fått premien sine, som bor i Romsdalen. For jeg har jo hatt en slags tro at jeg skal nedover, men i september skal jeg nedover. Da håper jeg at jeg får levert det her premien til dere som bor der. Sånn at det i hvert fall kommer før jul. Hun, Venke Dale, hun sendte premien nemlig. Og hun sendte med to håndfarget garn til meg som hun har farget. Og det ene skulle bli premie til en av dere. Og i dag blir det nemlig premie til en av dere. Og det jeg har jo fått lov å velge da. Og siden det er så sjeldent jeg stikker med rosa, så vært jeg faktisk å ha igjen rosaen hjemme her. Og så skal den her lavendelsommelige garneste her, som du kan også strikke strømper av, den skal gå til deg, Monica Aas. Du fikk den andre premien her i Bitta mi sin samstrikk. Så det var din. Og tusen takk til deg, Venke, som ga meg det her i gavene, som så en til mine fine sjåere, og et til meg. Veldig, veldig koselig. Og den tredje premien, for jeg fant ut at jeg måtte ha en tredje premie i dag da. Det er en liten sånn, jeg måtte sette seg, trøstepremie. Eller liten og liten, jeg måtte bare se meg litt rundt her, for at jeg har en sånn liten annen ting her også. Men den kanskje som skal være med. Ja, der ligger det. Og jeg skal snakke litt mer om det. Laget nordpå, Trude, hun ga meg noe fantastisk fine strikkemarkører som skal sendes videre. Og så har jo jeg også, som mange andre, ordnet en liten sånn strikkepinnemåler fra Terjes Mynt, så det står Brit strikkenær på. Og så skal jeg vise dere noe spesielt som skal bli gave. Det er flere som får en sånn liten enda av dere som vinner premie. Men Lilly of Norway, som før vi kjenner, og er fortsatt grunnen kjent for det da, som Nordic Design, Nordic Stitches Design,
Herlighet, Lilly, der ser du, det er hjernen, hvis du ser på. Hun har begynt å, jeg tror liksom, ja, for hun har sluttet med strikking, eller lage mønster og strikke nok, sånn til heimebruk, som hun sier selv. Men hun har sluttet å være aktiv YouTuber i forhold til strikking, og laget noen nye strikkedesign, i hvert fall ikke enda. Men du finner masse fine strikkedesign på Ravelry av Nordic Stitches, som jeg anbefaler fortsatt, for det går an å kjøpe dem, og de er veldig billige. Det er Anna som styrer den kontoen for henne, men det er hun som tjener disse kronene da. Men jeg tror når folk er så kreative som Lilly, så slutter hun aldri å være kreativ. Så det hun har begynt med, det er å tegne og male. Og blant annet så har hun da laget noen fantastisk flotte kort, og det her kommer jo nesten ikke fram godt nok, synes jeg. Jeg skal prøve å ta noen bilder også. Men det her er Nordic Stitches mønstret sitt, så det er jo litt inspirert da, av strikking egentlig, av det her motivene her. Og jeg synes jo det her regnbuekortene var helt fantastisk nydelig. Skal vi se, der ja, der føler jeg. Åh, er det ikke vakkert? Og dette skal også bli med som en sånn ekstra liten premie da, til den nummer tre, som er Gerdma. Hun vant den tredje premien i Bitta Mi. Nei, tredje premien, det er premie nummer tre, for det er ikke noe sånn første, andre, tredje egentlig. Men premie tre i Bitta Mi kvartal 2. Så de skal som sagt bli sendt, så snart jeg kommer hjem. Og så, i forhold til Nordic Stitches da, Lilly, så var jo det her litt store kort, og så har jeg kjøpt en del sånne bittesmå kort også, som vi kan se her da. Der har vi kort til den da, der ja. Så det anbefaler jeg, du finner det i linken hennes, Lilly of Norway, er jo da det nye navnet. Den er jo på Instagram, og der finner du link til Etsy i butikken hennes også. Jeg kan prøve å huske på å lenke under her til slutt. Men veldig glad for å ha fått tak i det her, og har nylig åpnet det her i butikken da. Så det er muligheter for oss å få kjøpt det her fine produktene. Og Lilly betyr liksom litt spesielt for meg, for det er faktisk Lilly som inspirerte meg til å starte med podcasting. Jeg synes det var så artig, for hun var ganske helt ny da i podcastverdenen, og jeg begynte å fant ut at det fantes strikkepodcaster i verden. Rundt 2016, tenker jeg. Og etter det så har vi nå hatt et sånt lite vennskap å si her vi da. Veldig koselig, veldig flott jente. Så som sagt, gå inn og kjøp fine kort av Lilly hvis du har lyst til å ha noe ekstra vakkert å gi bort attåt pakken din, eller skrive et kort. Så det er koselig. Det var Bitta Mi. Vi har jo en samstrikk til, og det er vottesamstrikken. Eller kanskje burde vi ha døpt den til pulsvantesamstrikken akkurat nå. For det er jo det vi driver å strikke. Og det har jo litt med at det er sommertid, og vi trenger litt enkelt strikk da. At våtta kanskje er ja, ofte ull og litt varmt og sånn. I juli så var det en par vakkert mønster, synes jeg selv da. Jeg kan ikke liksom si at det. Og egentlig har den stått på to-do-lista mi veldig lenge. Så jeg når jeg begynte å se på den Q-lista mi, eller favorittlista mi var det. Der så jeg den. Plutselig langt, langt tilbake. Og det var jo et gratis mønster av Laura Pevelleri. Ja, dere ser jo navnet her. Jeg skal prøve å uttale ting. Her er mine i fantastisk grønt garn. Jeg må bare bøye meg ned litt her i dag, skulle ha hatt et bord framfor meg, men som er Homespun House garn som er antageligvis faktisk har fått i en eller annen gave. I noen sånn byttegreier, sånn fibershare, tror jeg. Men jeg husker ikke hvem. Men veldig fint. Og veldig herlig farge. Og veldig godt å strikke med. Og da synes jeg også mønstret kom veldig til sin rett. Og det her er Leaf-mønstret. Jeg strikket ikke med sånne fingre. Det ble åpent i toppen. Så mye tålmodighet har jeg ikke akkurat nå. Kanskje en annen gang. Men utrolig deilig. Så i ettertid så har jeg nok kuttet en mønsterbånd nede, for den ble veldig lang. Så det er egentlig ikke helt nødvendig. Nå var det sånn at når folk hadde sikkert veldig travelt i juni, så det var ikke så mange som greide å bli ferdig i tide.
Så egentlig skulle dere ha fått premie alle sammen, men nå er det noe sånn at det ble en som fikk premie denne måneden da, og da er det faktisk det garneste her, for jeg har jo to. Og jeg kjenner på det at jeg strikker nok ikke mer av det garnet. Ofte så er det, nå har jeg prøvd det garnet, og det var herlig, det var ikke noe med det. Men så tenker jeg, hva skal jeg neste prosjekt? Og da fant jeg ut at det her kunne bli den premien denne måneden. Og den går til deg, Mette-mor. Så i august så skal du få det her herlige grønne garnet. Jeg håper du liker fargesterke garnsorter, for det her er det. Det er skikkelig neongrønt, men til en pulsvanta eller til noe våtta, noe artig. Kanskje til en kontrast i en genster også. Så kan jo det her være kjempeartig. Så den går til deg, Mette-mor. Ja. Jeg har jo liksom pulsvanta holdt på litt med det ellers også. Fordi at det blir mye sånn bøy og tøy i dag, kjenner jeg. Men sånn er det. Sånn er det. Jeg begynte å snakke litt pent og norsk. For jeg hadde jo igjen en av det her våttene, eller pulsvantene da, i mai. For de fikk jeg jo helt dilla på. De strikket jo masse. Det her autumnal mitts, som er litt vanskelig å si, av Joe Bangles. Men veldig artig mønster, fortsatt litt dilla på det, for det her går kjempefort. Og en veldig sånn grei måte å få brukt sånne en-nøster, 50 grams nøster du har liggende, til å bli noe vakkert. Så har du noe det, så kan du nå fortsatt strikke dem her, selv om du kommer i samstrikken til meg da. Og her er rosa. Det er jo mer som sjelden til meg. Og den her skal faktisk få bli med på båttur. For det er jo strikket i alpaka, og det er veldig god og varm og mjuk. Og det tenker jeg kan være godt å ha på båten, både inne og ute. Det kan av og til bli litt kaldt og kjølig der også på båten. Litt fuktig, og ja, vi er jo alltid spent på det her i været. Det er sånn, starter litt fint i Trøndelagen, ser at det blir litt grått mot Bodø neste helg. Men vi krysser fingrene og håper på at det går bra den gangen her også. Yes, det var pulsvanta. Det er jo kommet ny pulsvant. Nå skal vi se om vi finner den rette pulsvanten. Den ligger jo selvsagt i våtesamstrikkposen min, som jeg har fått av Gunnis Englestrikk. Veldig fornøyd. Og nedi her ligger da det nye, som jeg så vidt har begynt på. Det går ikke an å se hva det her egentlig er da. Men den heter Augusta. Kanskje ser vi litt rann av venstre, hvis jeg... Ja, litt grann der, ja. Augusta heter det, av Lena Gerald, eller Frøken Badegakk. Kjente vi jo en del som før, hun hadde også podcast. Her er også en sånn strukturpulsvant. Jeg strikket dem for lenge og lenge siden, men synes det her var kjempefin. Blir veldig fin. Fine gaver det her også. Og går fort da, å strikke. Og det trenger vi jo i juli. Ting må gå litt fort hvis du er på ferie, eller enkelt å ta med seg da. Så det her strikker jeg også med en sånn nøste alpaka har liggende. Kjenner på at det kanskje skulle ha tatt ned en pinne, større eller mindre, strikker på 3, står 3,5, men da er det litt tynnere garn. Men ja, der tenker jeg du må prøve deg litt fram. Hun sier selv å strikke veldig stramt. Jeg strikker som passe, men skulle nå kanskje i forhold til dette garnet gå på 2,5. Men kjenner jeg noen damer med litt store hender, så kanskje det kan bli til dem. La ned i resten av det her houndspun-garnet mitt som jeg brukte til dem av livvåtene. For kanskje kan det bli et par pulsvanter i dem også. For da er vi litt over på... Det her er jo poser som står opp her, og det er jo en grunn til det. Dette er det som skal bli med på båttur. Pakka og ordna, og jeg skal selvfølgelig gå gjennom det, sånn steg for steg, hva er det som skal strikkes på. Jeg er ferdig med en ting til også, før vi går over på det da. Det er nemlig en fruktpose. Og da er det ikke for at jeg skal handle, tenkte jeg, kanskje om jeg skal gjøre det her som skal bli best mulig synlig. Voilà! Ja. Det er til å henge i båten. For når du lagrer matvarer, det er ikke alt som er like greit å ha i kjølen eller i matskap.
Noe er greit å henges opp, blant annet grønnsaker og frukt. Og dermed så i full fart så har jeg heklet en og skal hekle en par til. Det går veldig, veldig fort. Det er et spesielt garn som er, kan vi se, kan du slange det her, ja. Som er vant faktisk på Norsk Strikkeforbund sitt årsmøte i fjor. Da var det en del premie og sånn, og da var det fra A Knit Story. Det er et slags resirkulert garn. Oi, der ligger det. Kan det stå på det? Ola ull står det faktisk, det må passe veldig bra. Og så er det resirkulert dungeri buksa faktisk, 65%. Og økologisk ull, og 5% fra andre fibre. Altså skikkelig resirkulert garn. Og jeg har liksom, det sto egentlig oppskrift på væske, men så tenker jeg da får jeg heller flere sånne solid gode poser som er brukt i gjenbruk. Og så er det ny gjenbruk nesten, med å bevare frukt og grønnsaker i båten. Så det her skal henges opp litt rundt omkring i båten da. Her er eple, tomat for eksempel, det var lurt å ikke presse ned i noe mørke rom. Da blir de fort ødelagt. Så, og det der går utrolig fort å hekle. Det er ifra Spis opp maten din. Hadde denne oppskriften for et par år siden. Og da lærte jeg meg den. Jeg er jo ikke noe hekler, men jeg får til akkurat det der da. Det er såpass greit. Jeg kan dobbeltmaske og fastmaske. Jeg greier å følge sånne oppskrifter som er ganske sånn rett opp og ned. Så det går bra. Og hva skal vi ha med oss, som sagt? Ding, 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 ding. Hvert år så tenker jo jeg det at jeg bør ikke ha med meg så mye, fordi at jeg får ut tida til å strikke. Men, altså, tanken på at man skal være bort en måned, og at den skal gå tom for strikkeprosjekt, det er jo angst. Og særlig nå da, når jeg egentlig har litt garnkjøpestopp, så er det jo ikke liksom bare å gå inn og kjøpe seg et prosjekt heller. Man må jo være, man må tenke litt, man må planlegge. Ja, og det prøver jeg nå da. Så da er det faktisk da 10 prosjekt som skal være med, pluss 2 til. Og det første, nå kommer sikkert ting å dette her, men vi prøver. Er en Janne-pose. Ikke alle posene jeg vet hvem jeg er fra, men denne vet jeg det. Og det er da selvsagt, og den har jeg snakket om før at jeg skal ha med, Vintereng av Ellen Haugen Bergsrønning i Fortuna. Og nå er jeg altså ferdig med det her mønstret, for det var jo målet da, og vi er ferdig med struktur, nei ikke struktur, flerfargemønstret, for at det bare skulle være ensfarge av resten. Og jeg har delt av til raglandsfellinga, så det gjenstår nå, før du kan begynne å dele av til armer og kropp. Så den skal med, og den skal nok brukes en god del tid på akkurat den da, for den har jeg lyst til å bli ferdig med. Men jeg har også en tanke, hvis noen følger med Anette K, Anette Strikker, har en YouTube-kanal, hatt det lenge hun også, og er en sånn, har hundrevis av prosjekt, masse prosjekt, og elsker å legge opp, og elsker å starte på med prosjekt, og hun blir jo ferdig med mange også, strikker jo og raser fort. Og hun hadde en sånn, hatt den siste tida, at hun har et nytt prosjekt hver dag, som hun strikker ekstra mye på. Og det er litt tanken jeg skal ha på båten nå, at hver dag så skal jeg strikke ekstra mye på et prosjekt som jeg tar ut. Så, men jeg må jo ha litt ekstra, for det kan jo hende at jeg blir ferdig med noen. Det er derfor at det er 10 prosjekt som skal være med. For det, selv om at det er 7 dager i uke, jeg skjønner det jeg også. Men det kan jo være at noen av små prosjektene blir ferdige, da må jeg ha en på reservebenken. Så da er det en par som er på reservebenken av de prosjektene. Så det her, Vintereng, er kanskje veldig høyt prioritert. Så kommer det i en regnbuepose fra Anne i Bestemors hus. Veldig fin pose, vet du. Her ligger mesterskapsstrikken min. Jeg snakket jo litt om den sist, at Gørli Fjellrosa har en sånn mesterskapssamstrikk gående hele året på Facebook. Og en del håper jeg kanskje har funnet veien dit. Og det er jo når det er store mesterskap som VM og EM og OL, så kjører hun da samstrikk med premia på den gruppa. Og jeg er med sånn litt, jeg vet ikke om jeg blir ferdig, 20. juli tror jeg var fristen.
Men jeg strikker da på månebølgesjalet av Marianne Glørstad. Snart ferdig med rillene og skal begynne på selve fine månestrålemønstret. Og jeg strikker av stulen sitt garn, himmel og hav, så det må passe utmerket å ha med på båttur. Så gleder meg til å begynne litt på det her mønstret under nå da, sånn jeg liksom vil utgjøre hele sjalet. Så om jeg blir ferdig til 20. juli, det er nok mer usikkert. Men jeg blir ferdig en gang, og det blir helt sikkert et nydelig sjal å ta med seg. Så det var da nummer to. Og så er det nummer tre som jeg har snakket om. Det er klart man må ha med seg pulsvantene sine, for de er jo månedens samstrikk, og da må det bli august da. Og her ligger det jo muligheten til å lage to. For sikkerhets skyld. Og så kommer nummer fire, og da er vi over på Fortuna igjen. Ellen i Fortuna, hun har jo da laget et sokkemønster som heter Mini Petini. Og jeg er ferdig faktisk med to sånne ankler, og nesten ferdig med begge hælene. Så her er det snart bare straka vegen ut. Så er den ferdig. Så det her er jo også en sånn, ja, det er en type prosjekt som kan bli fort ferdig, sant? Og da må den jo ha litt på reservelista. Sånn er det. Reservebenken. Her også er en fin pose som jeg ikke er sikker på hvem jeg har fått ifra, men fine ugler. Som blir med. Mini Petini. Vi håper på å bli ferdig. Her kommer en liten pose som jeg har fått fra Jorunn i godt gammeldags håndarbeid. Og i den legg bare en maske til sjalet, som var en oppskrift vi fikk med podcasten En maske til. Og det er Gro Tveitstøl som har laget den oppskriften. Hun lager jo masse fine sjal, har gjort. Og jeg startet jo ganske frisk med det her, men det er faktisk en liten sånn UFO fra i fjor, i 2020. Og vi må se om vi greier å få nok av det mønstret frem her da. Ja, kanskje der. Ser dere noe av det? Hva er det helt sånn? Så det her er jo litt sånn rille, og så er det nytt sånn litt strukturmønster imellom rillene her. Så det skal få bli med meg, og grunnen til det er også litt fra Anette K. Strikker. Hun har startet en samstrikk med Lise i ulltøsene, både garn, for det her er da ulltøsegarn, og oppskriftene fra Lise. Litt sånn egentlig som jeg gjør i forhold til podcastdesignere, og tanken min var jo å ha Lise faktisk, men nå har nå Anette og Lillian, som er på Instagram, startet en sånn samstrikk, og da blir jeg heller med der da, vet du, og støtte opp om det, for det ønsker jeg jo at absolutt Lise bør bli lagt merke til, både når det gjelder garnfarginger og fine mønster hun har. Og så var det var en raus samstrikk, for de sa at har du noe du har startet på, som gjelder garn av ulltøsene, eller fra Lise da, eller mønster, så ta det med. Og da tenkte jeg at ok, det er en anledning til å trekke fram det her, bare en maske t-sjale, sånn at kanskje det kan bli ferdig. Og det kjenner jeg på at motivasjon, og særlig når jeg liksom begynte å se det her fine fargen, se på det her. Jeg kommer ikke på hva garnet heter da, vet du, Lise, hvis du ser på. For det er jo en ja, slask til å samle på det her magebåndene på garnet. Så er det bort i husken da etterpå hva det heter. For det har jo helt sikkert et veldig, veldig spesielt navn. Men veldig fint. Jeg elsker denne her rustrøde fargen også. Jeg har jo en genser i det, og jeg skulle gjerne, tror jeg, strikket mer av akkurat det. Så, bare en maske til. Er et prosjekt. Ja, vi kommer oss bortover. Da kommer vi til en nydelig liten englepose. Fått av Linda Strikk. I en overraskende liten julepresang. Nedi her ligger det ikke noe prosjekt. Det ligger kun et bomullsgarn. Og det er jo fordi at jeg skal strikke gullrengkluten av Anne Strikk, Anne Eliassen. Som også er da en samstrikk jeg har. I en sånn podcast-designer-samstrikk. Litt sånn, litt alla da, det vi gjør i forhold til Lise nå. Men som den samstrikken Anette K. har.
så har jo jeg da podcast design samtrykk, hvor det akkurat nå, fram til 1. september cirka, er Anne Strikk. Og Anne Strikk, hun har også, husk på det da, en liten, liten bonusprosent til dere som kjøper kluter. Og jeg skriver koden her, så kan dere fortsatt gå inn og handle masse fine oppskrifter av Anne Strikk Anne Eliassen på Revelry. Anbefales, anbefales. Og jeg skal som sagt strikke da gullrenklut i litt samme farger som dere så på bare en vaske til. Og det er jo liksom sånn herlig å kjenne på alle disse her fine prosjekter som nå skal startes på. Jeg skjønner litt Anette K. som har det her masse prosjekter nå liksom trekker ut og liksom oppdager kanskje et helt oi, det der var jo en stund siden sist, det må jo bli gøy å starte på igjen og bruke en dag på. Så kan jo det øke motivasjonen til å bli ferdig. Håper jeg. En kaffesuppe imellom her. Yes, vi begynner å komme oss bortover. Her kommer en strikkepose som betyr ekstra spesielt for meg, for det broderiet her, det er da laget av bestefaren min, Johan. Og veska er da sydd av Tale. Så det er litt spesielt å ha med seg. Her ligger det også et helt nytt prosjekt som ikke er startet, som skal få være med. Og det er en sommertoppstrikk. Og jeg har nemlig, her var det her med å tømme lagret da, så hadde jeg en god del line igjen, sånn cirka 400-500 gram. Og kanskje om vi finner den siste fargen da. Yep. I de fargene her. Tre av den, to av den, to og en halv, en av den. Ja, hva kan det bli? Altså det er egentlig, jeg ser at det kan bli nok til en topp, men hva topp kan det bli? Og da fant jeg den her Milla-toppen av Camilla Karlsen, det heter det, vet du. Og det fant jeg at det var helt perfekt til å bruke det her, og da kan jeg jo stripe og styre på. Minus er at den er kanskje bittelitt liten, men så har jeg en opplevelse av at line blir litt større når jeg strikker den på pinne 4, så det har liksom gått bra før. Jeg har måttet gått ned en størrelse. Så jeg strikker den største, håper på at det går bra. Hvis ikke får vi håpe på andre bedre resultat når det gjelder kropp, for eksempel. Man kan jo gjøre det jo, at kroppen kan mer tilpasse seg. Den genser størrelsen. Det er jo et håp langt der fremme. Ok, nok om kropp. Over til bildene og dette nå. Her, regnbuepose. Kjøpt det på Etsy et eller annet. Det ligger det her, bomullsgarnet. Det resirkulerte garnet, som da selvsagt skal bli til flere sånne fruktposer. Og det går jo fort, sant? Så det her går rett ut og blir ferdig, og da må et nytt et fra reservebenken komme. Aldri båttur uten å ha med båtposen. En fantastisk pose som da Janne har laget. Må jo ha med sånne båtsknuter. Og datteren min, Anne, har samme pose, vet du. Som også hun bruker å ha med strikketøyet sitt i når vi er på båttur. Sånn er det. Og nedi her ligger det også bæregarn. For det her skal bli skittfiske av bytta mi. Kjempeartige sokker, kan legge dem inn her sånn at dere kan se dem, som skal bli Olas sokker til Ola med fisker på. Og da er det vikinggarn og også garn som jeg da fikk igjen i den påskekalenderen. Så det var godt å ha en sånn byttekalender, og jeg ønsket meg jo spesielt da faktisk vikinggarn, for dette hadde litt likt av det her tjukke garnet i litt andre farger enn hvit. Det var veldig mye hvit, og hvite sokker til hervi, det er et mislykket prosjekt, for å si det sånn. Men sokker kan det bli, og det er artige sokker. Jeg har strikket en gang før, og de likte den veldig godt. Siste, posen. Mumiposen av, og det her er faktisk også Anne da, som har sydd. Her etter ligger det noe deilig lite prosjekt som jeg startet på i påska med søljegarn og en bitte liten arm. Vet ikke om dere er den som førte med meg på det her påskebloggen og påskeepisodene, om dere husker det her.
Og da ser dere kanskje litt av at det kommer fram òg. Og kanskje der. Ja, da så det litt, da. Men det er jo det denne villsaujakka, barnejakka, av Pinneguri, som skal bli en gave til en bitte liten nevø. Nevø, altså en gammeltante. Så tenkte vi, da. Tenkte jeg. Så siden jeg ikke hadde villsaugarnet ferdig, så fikk jeg jo så nydelig brunt søljegarn ifra en påskevennen min, så jeg tenkte det passet helt ypperlig da, til noen små villsauer. Så dette også gleder jeg meg til å komme i gang med da igjen. Og bestemora er med på tur, så det er kanskje en litt sånn ekstra grunn til å starte. Og i fine mumivesker som passer godt til et sånt lite prosjekt. Ja, da ligger det nå 10 prosjekter på botten her som skal være med. Men jeg har med meg 2 til, for det er jo liksom ikke nok med å ha bare vanlige ting. Jeg må ha noe jeg skal strikke på litt hver dag. Og litt hver dag, da har jeg jo et prosjekt som dere kjenner til. Og det er jo temperaturteppet. Og jeg ligger så gæli etter. Jeg er kommet. Jeg skal starte 1. juni. Og jeg har laget meg en sånn målsetting nå da, med å strikke en omgang hver dag. Nei, ikke en gang, 3 omganger må jeg strikke hver dag for å nå igjen. Da, når ferien da, nærmer seg slutten, da kommer jeg sur. Så jeg har laget en lang liste nå, og det blir jo bare temperaturen ifra nedklubben, som jeg går jo inn på Yr og sjekker hva det står der, og så tar jeg med det. Så teppet blir med i stort sett. Jeg skal, håper vi nå at det blir lilla, rosa, helst rosa, rød, oransje farger. Det, da er du oppe i 20 grader. Og gul da er det over 25. Det er sjeldent. Men det er klart, det er jo, nedklubben er jo ikke her. Men jeg vil at temperaturen skal være ifra nedklubben i det her årsteppet. Og sånn å strikke de her dillene, det er veldig fin sånn aktivitet om kveldene når vi sitter nede. Det er ikke å tenke. Man kan bare, eller ut på, hvis det er da godvær, så er det fint å ha med seg ut på båten. Men, jeg har med meg til, som har vært et type sånn sist gang vi var på Nordlandsturné, så strikket jeg jo på det her vennskapsteppet mitt. Og jeg tenkte at ok, og det brakte med seg stor lykke. I vær, for eksempel. Det har vært veldig heldig i forhold til vær. Tenkte jeg, kanskje jeg må ha med det, kanskje det bringer det lykke. Og da skal jeg jo, som sagt, da strikke 1 rute hver dag. Og jeg har med meg da rundt en 30 sånne små ruter, for det er rundt 30 dager vi skal være borte. Veldig spennende. Og hjem her så er jo da disse store ungene, noen av store ungene som ikke skal være med på tur, de er da hjem og passer på gården, så vi er veldig heldige. Og som jeg sa til ei, at det lønner seg å ha mange unger som man kan fordele, noen på tur og noen være hjemme. Sigurd skal ikke være med oss fra starten, han er på sommerjobb og har ei uke igjen, men kommer da til Bodø sammen med en av storebrødrene sine. Så det blir litt rart at ikke han skal være med oss fra starten. Men sånn er det. De blir større og større, og han trives veldig godt på sommerjobb. Han har jobbet på elektro, og nå skal han jobbe litt på kulturhuset i uke. Og det passer nok unge herr Sigurd veldig godt. Innimellom da, så har vi jo holdt på med selvklipping. Vi er ferdig, heldigvis, uten at vi ikke kunne reist. Det er jo et stress og en innspurt uten like for å bli ferdig i tide. Det har blitt litt ull. Jeg har vært og sendt en forsendelse inn til Selbu Spinneri, og så skal jeg av gårde med den siste da, som faktisk ligger litt på tørk, for den dagen vi var klippet, så var det litt småregn, og det gjør at ulla blir litt våt, men hvis du har den ute tørk med en gang, og vi har et kjempestort fjøs da, så vi kan legge det ut på palla oppå, så det får tørke kjempefint. Det gjorde vi sist, og det fungerte fint. Så det ligger og tørker til jeg kommer tilbake. Da skal det puttes i sekka og sendes av gårde, eller kjøre da til Selbu, til Ingvild og dem. Og når jeg var innom da sist, så snakket de om at det antageligvis blir spinning nå til høsten. Så kanskje plutselig blir det massevis av garn.
Og en av grunnene til at vi får til det her, er jo takket være at vi har fått og har veldig mange fine patron. Nå er det kommet opp i over 20. Vi er veldig, veldig takknemlige, både jeg og Ola. Og Tale da, hun har jobbet litt med å lage en pitteliten gave. Og om du ikke er patron, så kan du nå få se den fine prosessen. Det er fra vi samler inn sau og sorterer ull, til at Tale da kar opp ull og tove det, og til og med har spunnet. Så jeg tenkte at det skal dere få se helt på slutten her, før det blir en ending story. For dere som har spesielt lyst til å se litt mer av det med selv. Da tror jeg har greid å komme meg gjennom en podcastepisode som nå må redigeres og sendes ut i været til dere. Det kan hende at det tar noen dager, og kan hende at jeg allerede er på båttur. I forhold til båtvlogg, er jeg litt usikker på om det kommer daglig vlogg den gangen her. Men en gang i uka kanskje, samle opp litt. For jeg skal jo strikke. Jeg har jo så mye jeg skal strikke, så jeg kanskje må bruke mer tid på det, og så har jeg sånn oppsamling på det. Men så kjenner jeg meg selv rett, så er det så mye jeg skal følge med på denne her båtturen, at jeg glemmer å strikke. Jeg må jo se om det kommer en kval, for eksempel. Det er jo det største øyeblikket jeg liksom ønsker å oppleve, at det skal liksom dukke opp en eller annen spekkhogger og hoppe rett foran båten, så at jeg får ta det perfekte bildet. Det er drømmen. Og så er det masse fugleliv, ja, masse å følge med på. Og vi aner ikke hvor vi ender. Det her blir vi ferdig vind og segel før oss. Litt etter vær. Sjekke. Jeg har jo på sjekket y.no i 14 dager nå, i forhold til alle steder oppover mot nord. Om det skal bli, hvor er god været hen? Hvor kan vi reise? Hvor er det fin vær? Ja, drømmen. Men det er så vakkert oppover nord at om det er litt regn, så gjør det ikke noe. Men trenger ikke være mange dager, nei. Jeg vil jo helst ha sol og sjøglitter og havspeil, ja. Så med det, og jeg avslutter da, som sagt, med en liten sauefilm til slutt her, så ønsker jeg alle sammen en god sommer. Fortsett å strikke, bli med i Bitami-samstrikken, i Våtte-samstrikken. Bli gjerne med på podcast-samstrikken nå til Anne. Anne Strikk, den som jeg har, sant? Det er tre. Så har jo da Anette K. startet for ulltøsene, så der går det an også å slenge med da. Hvis du har garn av Lise, eller har lyst til å strikke noen av oppskriften hennes. Ok, god sommer da, folkens! Så snakkes og strikkes vi i løpet av, ja, en eller annen gang, enten august eller via noen båtvlogger. Ha det bra!